Navnet på med enda en superlåt. Blir du superkål om vi forandrer systemet og regler. Vi lever norsk liv, for vi ikke på liksom. Gutta fra Vesten har gjort sine lekser. De trodde det var slitsom. Synge bibel og hatere skriker fordi de ikke liker at vi har kommet hit nå. Rapp om damer, festing og pils. Ting vi kan stå for å oppleve for vi. Tar deg tilbake til 2002 når alle ropte legendene kor. Årene etter gikk, og nå er det 100% musikk. Fra putt diamanter og fylt med selvironi til bærens grammatikk. Og hvis du ser det vi ser og ler når vi ler, skjønner vi.